tradisjonelt program, og da er ordføreren, han vil gjerne si noen ord. Det er derfor han heter ordfører. Så jeg gir ordet til ordfører. Takk skal du ha, og godt folk. Da har jeg glede enda i gang å foreta den offisielle åpningen av utvandrerfestivalen her på Knaben, og det er den 22. i rekka. Og det er jo blitt en tradisjon etter hvert, og det var altså i 1989 at Amerikabygda framfor noen på Sørlandet, Kvinesdal, fikk sin egen utvandrerfestival. Og det var jo en gammel idé som ble sett ut i livet. Ideen om en festival til ære for bygda og regionen sitt farende folk ned gjennom århundrer. Den ble jo unnfanget tidlig på 1980-tallet. Og den gangen var det jo ildsjeler innen kultur, reiseliv og turisme som tok fatt på realiseringen. Og målsettingen den gangen var klinkende klar. Vi skulle ha en utvandrerfestival i månedsskiftet juni-juli, og det skulle bli en årlig kulturbegivenhet i Kvinesdal sommerstid. I 2002 så ble utvandrermonumentet på torget avduket, og monumentet her i år ble flyttet, og i samråd med Sons of Norway blitt plassert på en svært sentral plass ved inngangen til den nye Nesbrua. Nesbrua har blitt et landemerke i Kvinesdal, og sammen med monumentet så har det blitt viktige elementer i det å forskjønne sentrum. Og siden vi er på Knaben, så kan jeg jo nevne at prosjektet som er pengebevilget 20 millioner fra Miljøverndepartementet til gjennomføring av tiltak for erosjon og masse transport fra deponiet her, den er nå i full gang og med prosjekteringer, og egen prosjektleder er jo ansatt. Men før arbeidet blir i gang, så hadde vi et møte både sammen med NVE, NGI, Fylkesmannen og kommunen, og det er klart en del av disse tingene må øke kvalitetssikre, sånn at nok hele 2011 vil nok gå med i dette prosjektet. I tillegg her oppe så er jo kommuneplanen i ferd med å bli realisert, og en plan som tar for seg det å utvikle Knaben i årtiet fremover. Og så vil vi få en ny reguleringsplan for gruvebyen, og der blir det viktig å ta vare på Knaben sitt særpreg. Så vil jeg også nevne at på torsdag så bevilget kommunestyret 2,2 millioner til oppfiksing av de tre kirkebyggene her i gamle Fjordland kommune. Og alle de tre har faktisk jubileum neste år, og det blir et storstilt jubileum. Fjordland med 175 år, Netlandsnes med 125, og Knaben med 75. Og blant annet så har vi da bevilget 900 000 til Knaben kapell, så neste år så vil dere få ta del i et nyrenovert kapell her nede. Men utvandrerfestivalen, den har sett Kvinesdal på kartet. Sentralisert festival med kulturarrangementer spredt over hele den langstrakte kommunen, fra Feda i sør og til Knaben i nord. Den har gjort at bygda har fengt et eierforhold til festivalen. Hele norske bygdedager her på Knaben og Feda, i Fjordland og Nese har vært basis i festivalen helt ifra starten. Festivalen har blitt møteplasser for store og små, med konserter, utstillinger, foredrag, og så videre, og så videre. Så er det mange store arrangementer, og det har blitt forevisse ingredienser i en variert meny, som tilbys både fastboende og tilreisende. Og i år så har vi også lagt den offisielle åpningen av barnevandrerstien til utvandrerfestivalen. Nærmere bestemt neste søndag 4. juli på Årlig gård nede i Kvinesdal. Og her vil den merka stien fra Kvinesdal til Landvik i Grimstad bli markert med et mangfoldig kulturprogram. I Kvinesdal er det Kvinesdal historielag som har steget for ryddinger og merkinger av barnevandrerstien. Og her må de berømmes for en fantastisk dugnadsinnsats. Og vi håper at denne barnevandrerstien blir en attraksjon på Sørlandet, og at mange vil benytte anledninger til å gå på deler av denne stien.
Det er jo en trist historie, men den må vi ha med oss. Og Kvinesdal sin fattigdom den gangen var også bakgrunnen for noe av den utvandringen som fant sted til Amerika. Men i dag så kan vi glede dere over at historien den er snudd på hovedet og bygda dere fremstående i dag som rik og attraktiv. Men utvandrerfestivalen er som sagt ikke bare for de som har sterk tilknytning til Amerika, men også for alle de som har en sterk tilknytning til Kvinesdal, og som benytter anledninger til å delta på festivalen for å treffe andre og mimre over tidligere tider. Og derfor så passer det godt med det at vi har en egen knabendag. Og for bare noen tiår siden så var jo knaben et eget samfunn, og noe helt spesielt for de som bodde her oppe. Og som nå, gjennom knabedagen, benytter anledninger til å treffes. Knabens historie den er unik, og det er et flott arbeid og en kulturhistorisk verdi som er blitt sikret gjennom utgivelse av knabens historie. Jeg synes også at dere har fengt lagt et godt og variert program her i dag, og jeg tror at mange etter hvert vil komme og trives utover ettermiddagen og kvelden. Så til slutt så vil jeg på kommunens vegne bare takke alle de ildsjeler med hovedkomiteen og også til enkeltpersoner, lag og foreninger som legger ned et stort arbeid for å få dette til å bli en årlig kulturbegivenhet i Kvinesdal. For både fastboende, som sagt, og tilreisende en hel vega til ende. Takk for innsatsen og lykke til med videre arrangement. Med det så vil jeg erklære Utvandrerfestivalen 2010 for åpnet.